Sesong. Gratulerer. Klarte det? Du klarte det? Ja, det trodde jeg ikke på siste runde, jeg skulle klare. Du så mørkt på deg i stund. Ja, jeg så seieren gikk når jeg passerte her. Skutt på siste runde her. Ja. Det var så tungt. Ja, jeg var begynte å bli bra ferdig da. Du har mye i høya mental styrke, tror jeg. Ja, jeg prøvde å mobilisere alt jeg kunne på siste runde her, og fikk bra hjelp av de guttene jeg lå med her. Og det var det jeg skulle spørre om. Du fikk hjelp? Jeg fikk god hjelp, og kjempehjelp. Uten de så hadde jeg klart det her, Anna. Jeg var ferdig etter resten av helgen, jeg hørte det. Tusen hjertelig takk. Men du, hvordan, nå er det tredje løpet. Hvordan er det å ha vært gjennom tre sånne knallare løp som det her? Det er ubeskrivelig godt å ha klart å vinne sammenlagt her. Jeg er skikkelig sliten nå, så nå skal vi gått med noen dager fritt. Ja. Ja, jeg gikk egentlig bare tom og stivnet til føtteren, så jeg slapp han Ken før vi kom til Melbo, og så, ja. Men det var jo så nært. Det var så nært, du klarer det. Ja, det var veldig nært, og når jeg hørte at han Sveinum hadde sluppet gruppe 2, så ble jeg ekstra motivert, og men det er jo uvant å kjøre så lange ritt, og så og spesielt tredje dagen på rad, så det skal mye til. Til neste år tar du han. Ja, nå lover jeg deg i går at jeg skulle vinne i dag, men det var jo bare en halv meter om å gjøre, men jeg tok med fra Sveinung i dag, så til neste år blir det revansj. Gratulerer med at du tok han Sveinung i dag. Ja.